Det er jo vigilien i dag til Marias fremværing i tempelet, som er i morgen. Jeg vet ikke om alle var klar over det. Men det slo meg som et sånt veldig passende tidspunkt. Det er jo alltid passende å snakke om Maria og den hellige familien. Men da fikk vi et ekstra påskudd for å ha dette temaet her i dag. Forskjellet vil være slik, som jeg pleier å si, enten det gjelder de åndelige eller materielle ting. Forskjellet vil også slik at dataprogrammet og diverse komponenter nå samklinger, slik at vi får gode bilder å se på i dag. Det bildet som dere ser nå er forresten fra Sankt Dominikus klosterkirke. Et av de freskene som henger der. Som er malet av Paul Couturier. Vi skal se på den hellige familie, og sentralt der er det jo slik at vi alltid i kirken forholder oss til Maria, Guds mor, kirkens mor, et bilde på kirken, hun er vår mor, så hun står på mange måter i det skjæringspunktet som troen vår står i, nemlig mellom det himmelske og det jordiske. Gjennom det, mellom det her og nå, og det transcendente som vi strekker oss etter, og som kommer oss i møte, først og fremst ved Jesu åpenbaring, og som vi fortsetter å meditere over og grunne på. Vi kan kalle det mystikkens språk. Hver messe er et uttrykk for den mystikken som frelsen bringer oss. Og det er en renhet som mystikken inviterer til. Og jeg har lest en artikkel som av en svensk teolog som heter Tina Beatti, eller Betty, der hun beskriver mystikken i forhold til det å gjøre ting uklart. Mystikk versus det å mystifisere. Mystikk inviterer, mystifisering undertrykker. Mystikk sier ja, mystifisering sier nei. Mystikk handler om stillhet, mystifisering handler om å fortie. Mystikkens språk, det er det som åpner, det er det som setter oss i en tilstand til å trenge djupere inn i sannheter som allerede ligger der, men som vi igjen og igjen må bringe til overflaten. Det er vår øvelse som kristne, får vi si. Nå henger jeg sikkert litt etter med bildene her, det blir ofte sånn når man skal sitte og holde på med to ting på en gang. Multitasking er oppskrutt. Her er i hvert fall et av disse typiske uttrykkene for Maria, kirkens mor. Det er kilder på noen av bildene, andre mangler det, det må jeg bare beklage. Men slik er det litt i vår Google-orienterte verden, at det er ikke alltid å få kildene med. Maria som brer sin kappe ut, som dekker oss alle, som har sin milde hånd over oss troende, og sitt faste blikk på hver og en av oss. Det er jo slik med Maria, vi vender oss til henne for hennes forbønn i Rosenkrantz-bønnen og i Angelus og i alle andre bønner som retter seg mot hennes forbønn. Hun står der som vår Guds mor, Jesu mor, og dermed vår mor. Jeg har noe min favoritt her selvfølgelig. Dette er dominikanerne som vi ser, som skjuler seg i folden av Marias kappe. Så dette er et motiv som har mange uttrykk, og som maler til tankene om den gang vi alle en gang skal stå på Guds trone. Under Marias milde vern i denne verden, og i hennes fulle vennskap og kjærlighet i den neste. Det er slik, når man snakker om Maria, så har man en del forskjellige forståelser av hva slags Maria man snakker om. Og det bildet dere ser her, det er i hvert fall ikke den Maria som jeg har meditert over i forhold til det foredraget her. Maria, Guds mor i pastell og sånn halvveis gjennomskinnelig, det er dette bildet var det mest dekkende jeg kunne finne for en romantisert og noe uvirkelig framstilling av Guds mor.
Det er glansbildeversjonen av virkeligheten, men hvor er det virkelige? En slik Maria, hva kan vi bruke en slik Maria til? Fromme følelser, feel good, en eller annen form for komfort. Men dette er ikke den Maria som har levd. Dette er ikke den Maria som er prøvd. Dette er en helt annen Maria. Og det er ikke det. Jeg er veldig glad i Maria i sine forskjellige uttrykk. Jeg har vært i Medjugorje nå i høst, og sammen med en gruppe. Og det var en flott opplevelse, og det var et sterkt møte med den felles bønnen, Rosenkransbønnen, Korsveien, messefeiringen, tilbedelsen. Slik at det er ikke det at de fromme bildene, de billedskjønne bildene av Maria, ikke har sin plass, men man må alltid se de i konteksten av den virkeligheten som Maria faktisk befinner seg i, den virkeligheten som den hellige familien befinner seg i. Den hellige familien, det er liksom mystikkens levde liv. Møte mellom det denne sidige, jordiske, hverdagslige, småkårene, det enkle og det brutale. Det sanne. Og det er nettopp der mystikken står sin prøve. I det virkelige liv, i det levde livet. Ikke en overåndelig, romantisk stemning med fantasiidealer som mål. Mystikken er det fullt ut menneskelige møte med den fullt ut guddommelige og menneskelige Jesus Kristus, med den fullt ut guddommen som vi møter. Denne mystikkens fulle utfoldelse befinner sitt første møte nettopp i inkarnasjonsmysteriet og i det levde liv i denne kjernefamilien vi ser her, som blir liksom selve huskirken. Å kontemplere over den hellige familie, det er også å kontemplere over hva det vil si å si ja til Jesus i våre liv. Og det er kanskje noe som overskjer. Ikke minst når det går mot advent og jul, og den liksom de søteste versjonene av Jesusbarnet i krybben er det som når oss, så tar vi Marias og Josef sine liv for gitt. De fikk jo kallet, tenker vi, de fikk sine unike livsoppgaver. Og så glemmer vi så lett å inkludere oss selv i det samme kallet, i det samme lys, kallets unike lys, det som skinner for hver og en av oss. Så det er slik jeg tenker at denne kvelden her, det er en slags kryssreferanse mellom den hellige familie, det de erfarer, det Maria erfarer i sitt liv, det Josef erfarer i sitt liv, i det kallet de får å bringe Guds sønn inn i denne verden, og våre liv, og vårt, så å si, foreldreansvar for vår egen tro. Vi har fått en gave, vi har fått en tro å forvalte, vi har fått et alvor innover livet vårt, når vi har sagt ja til Kristus. Så la oss nå ta en liten vandring sammen med den hellige familien. Vi ser jo allerede i bildet her, hvis vi ser på blikket til Maria, så er det veldig langt ifra den litt søtlige pastellfarga smilende Maria. Dette er en Maria som tenker, dette er en Maria som lever, som ser en usikker vei framfor seg kanskje, som tar sitt kall på alvor, og som sitter med mange spørsmål. Det kommer enda bedre til uttrykk i dette bildet her, av Pierello della Francesco, som er kalt Bebudelsen, som er et av de mange bildene fra 1400-tallet som omtaler dette mysteriet, inkarnasjonsmysteriet. Her ser vi da altså Faderen som sender den hellige ånd ned i form av en
stråling av den hellige ånd, samtidig som engelen står foran Maria og gir henne budskapet. Og på litt avstand så ser det kanskje på en måte greit ut. Går vi nærmere og ser på Maria sitt blikk, så er det ikke bare fryd og gammen, får vi si. Når vi ser nærmere på Maria sitt ansikt, så ser vi hvordan alvoret sprenger seg fram. Det er mer enn spørsmålet, ja, men jeg har jo ikke vært med noen mann. Det er også spørsmålet, hva betyr dette for meg? Hva slags liv fører dette til? Maria aner kanskje omfanget, vurderer det, tenker over hvilket alvor som inngår i det Kado sier ja til. Her igjen har vi fra Angelico i San Marco klosteret i Firenze. Maria med det alvorsprega uttrykket, det helt åpne uttrykket i ansiktet. Å bli med barn, det er en gave, det er en stor glede. Men det bærer også i seg en usikkerhet. Og jeg har møtt ikke få foreldre som har uttrykt en tristesse, en frykt for framtiden, en uro for hvordan det skal gå med barna, hvordan skal dette livet kunne henge sammen i en verden som er sånn som den er. Det å skulle bli mor, det bærer i seg alle muligheter for framtiden, alle mulige håp som er kanskje oppfylt, men også nettopp også derfor også risikoen for tap. Det er en sårbar framtid som legges i Marias liv. Det er kjærlighetens pris. Å skulle bli mor, det er å gi avkall på den man en gang var, og ta inn over seg en ny framtid, og livet blir aldri det samme. Så da å skulle bli mor til Guds sønn, det har en åndelig horisont som Maria ikke kan overskue. Maria ser engelen som ser ned på en livsoppgave hun har fått å bære. Og nettopp også ved det ene ja, så mange nei. Så mange andre muligheter som nå lokker seg. For hun har tatt på seg forpliktelsen, arbeid og oppgavene, eller alle, ja, alt det hun har å gjøre. Og hun vet ikke hva det hele skal tjene til. Og Maria gjemmer dette i sitt hjerte, og der ligger det uforløst, så å si, til langt, langt ut i Maria sitt liv. Og det ser vi igjen og igjen. Maria ved i Betlehem, der de hyrdene kommer og forteller hva de har sett, og englekoret de har hørt, og Maria tok dette og gjemte det i sitt hjerte. Jesus som tolvåring i tempelet, hvordan kunne du gjøre dette mot oss? Vi har vært så redde for deg, sier Maria, når de finner igjen Jesus. Og så legger Lukas til, og Maria tok dette og gjemte det i sitt hjerte. Og det sier ikke noe om enkelthendelser, det sier noe om Marias kontemplative natur. Og vi kan være sikre på at Maria igjen og igjen kom tilbake i sin kontemplasjon til denne dagen, til dette øyeblikket, da Maria får budskapet og kallet til å bli Guds mor. Så langt Maria. Og hva så med Josef? Her er han egentlig som typisk framstilt. Maria, det er Jesus barnet, og Maria som har fått hoveddelen av det guddommelige lys i dette bildet. Og Josef, han er alltid litt grann i skygge. Her også Josef drømmer. En tynga Josef, litt i mørket, litt i bakgrunnen.
Og dette her synes jeg har finnet så mange eksempler på, jeg klarer ikke å la være å ta dem med, for jeg synes det er påtagelig, og han har fått en litt stefaderlig behandling, Josef. Det er kanskje ikke så rart, men vi gjør rett i å grunne litt mer over Josef sitt liv. Her er det Elisabeth og Johannes, Maria og Josef, englene som kroner Maria. Englene, Maria og Jesus, og englene som kroner, mens Josef sitter der i bakgrunnen, litt sånn passivisert. Her igjen, Maria, Johannes og Jesus på fanget, og Elisabeth. Men hvor er egentlig Josef? Jo, han finner vi bak i her, baken for muren til og med. Litt sånn virkelig på utsiden. Så mer G-kjendis går vel ikke an å bli. Dette er bildet La Perla. Den heldige familien på flukt, der det var egentlig tema, men det er jo slik de tar seg sine friheter. Men dette er langt fra den Josef som har levd. Dette er langt fra den Josef som Bibelen, som Det Nye Testamentet skildrer. Det er langt ifra det, fordi Josef er en nødvendig del av frelsesverket. Og så har vi i vår moderne tenkning kanskje lett for å si, jo, men hvis ikke Josef hadde vært der, så ville jo Gud ordne det på en annen måte. Men poenget er at Gud ville det ikke på en annen måte. Han ville det akkurat på den måten. Og det var akkurat den Josef, det var akkurat den holdningen og den åpenheten til å gå den veien som var kriteriet for frelsesverket. Det ligger der som et premiss, så å si. Josef, det er han som sier ja. Josef, det er han som tier. Josef, det er han som ser ut som han er i bakgrunnen, og så er han ikke det. Det er han som fører Maria til Betlehem. Dere må forresten se filmen The Nativity. Nativity Story, kanskje den heter. Og det er en forferdelig vakker skildring av Maria og Josef i sin enkelhet, i sin enfoldighet. Der, som starter med Marias budskap, og som slutter med flukten fra Betlehem. Der nettopp begge to framstår som det de er, to unge mennesker som ikke vet hva slags vei de er kalt til å gå. Så her står Josef i bakgrunnen, men det er han som førte Jesus og Maria reier på fram til stallen, der under skjedde. Og det var Josef som våkna om natta og fikk budskapet fra engelen om å bryte opp, for nå bryter det løs her i Betlehem med ramaskriket som skal fylle oss og Betlehem denne gangen. Og fra dette ekstremt dramatiske bildet, så fører Josef, Maria og Jesusbarnet ut i ukjent landskap, men allikevel i trygghet. Så han er en veileder og en virkelig far i denne lille familien. En som lar seg selv lede av Guds kall, av Guds vilje. Så i det senere tid så har vi jo fått mer kontakt med Josef da, også liturgisk. De innførte bønnen for Josef i kanonisk bønn, ikke bare kanonisk bønn nummer 1, men også 2-4 som kom senere. Slik at han har blitt tydeliggjort og lesbar også i mestens liturgi. Maria og Josef deler da til sammen i denne første fasen av deres kall i Marias budskap, det budskapet, så deler de den grunnleggende, overgivende innstillingen, det å si ja til Gud. Og det i seg selv vært en grunnig meditasjon og en daglig meditasjon for oss som bekjenner oss til Kristus,
vår daglige omvendelse, vår daglige overgivelse til Gud. De er forbilder av Gud, som sier bare dere selv får velge dem. Dere vil heller gi meg store gaver, bare ikke dem jeg ønsker meg, enn å gi meg de små jeg gjerne ville hatt. Slik er dere, jeg kjenner dere. Dere vil gjøre alt for meg, unntatt den lille hengivelsen som for meg er alt. Charles Bugier, De uskyldige barns mysterium. Det er også en meditasjon som jeg kan anbefale dere å lese. Ifra innsteget i frelsesmysteriet, inkarnasjonen, så starter en ny etappe i Maria og Josef sitt liv. Det er familielivet, det er hverdagslivet, det er den indre harmonien som preger denne lille kjernefamilien. Her har vi et bilde av som etter sigende skal ha stått på et omslag av en fransk tidebønnsbok, med Maria, som egentlig har fått litt nok av ungen akkurat nå, og ennå vi sitter og leser på senga, mens Josef tar seg av den lille og holder han på fanget der nede på gulvet. Og så har vi noen kyr som driver og beiter litt på glorien hans. Sånn er det jo med hellighet, at andre nærer seg av den som den helheten som Gud gir de enkelte. Så er det igjen Josef som tar sin plass, og som gjør denne Guds plan virkelig. Det var en av dine med at jeg ikke helt vet hva som kommer her, så vi får prøve oss ut fra det. Ja. Noen forskjellige sånne skjønne eksempler på en slags letthet som også ligger i dette møtet med det lille barnet. Barnet i den hellige familien, det er også noe vi er ett med. Når vi er ett med Kristus, så er vi ett med Kristus i hans forkynnelse og i hans store ord. Men vi har også ett med ham i barnet Jesus, i den leken, i latteren, i den gleden og den freden som ligger i det. Og jeg vil igjen lese litt fra Peggy. Jeg kjenner intet så vakkert i hele verden, sier Gud, som et lite rundkinnet barn, en riktig skøyer, sky som en engel, som sier gang på gang god dag, og om igjen god natt, med lek og latter. En gang er ikke nok for dem, langt ifra. Det er ingen fare for det. De må absolutt si god dag og god natt, og de får aldri nok. Det er fordi at for dem er tyvende gang som den første. De teller slik jeg selv gjør, slik jeg teller timene. Og det er derfor hele evigheten og hele tiden er som et øyeblikk i min hule hånd. Det er en letthet i den gleden som er forbildelig, og som vi godt kan tenke litt over i vårt eget trosliv. Når vi er på det mest grumpy, så må vi minne oss på at det er faktisk mulig å leve på litt annet vis. Men hverdagslivet, det bærer også i seg, ja, her har vi forresten, det var egentlig ikke dette ikonet var på jakt etter. Det er etter Jesus på en måte blir sendt ut fra Maria, men det kalles også dette her, er kalt Jesu første steg. Og jeg synes det er veldig charmerende konkretisering av den hellige families hverdagslige realitet. Her er det en mer moderne versjon. Da slutten av 1500-tallet kan vi altså. Og barnet som er med i den hverdagen som Maria og Josef lever, som fyller deres liv
med sitt nærvær, med sitt lys, kan man si, ganske konkret her i dette tilfellet, og som gjør, og som er det som, det er det livet, det er det livet som, det er den Kristus som fyller Maria og Josef sine liv i denne perioden. Men også i det hverdagslivet så har man slitne hverdager, og jeg synes dette her er et skjønt bilde ved Jesus, som stadig er litt sånn energisk og rykker litt i sløret til Maria, og jeg synes blikket til Maria her er litt sånn, ja, nå er vi der. Skulle være godt med middagsbord nå. Og så har vi den engel på toppen som ser litt sånn dydende ned. Jo, det skulle du nok gjerne hatt, men du har fått en oppgave, den må du forvalte. Det er skjønt. Ja. Og fra den tidlige fasen, så går livet videre. Og det kommer inn et alvor over den oppveksten som vi ser i Jesu liv. Fra han er barn, det er elementer i som skjer, det er jo helt fra bebudelsen, unnfangelsen, helt til og gjennom fødsel, Simeon i tempelet, de dramatiske ordene som Maria får høre, i et hun kontemplerte over de, gjennom livet sitt, og så gjennom ditt hjerte skal det gå et sverd. Så det ligger en sånn ulmende undertone i Marias og Josefs liv, for hva skal dette barnet bli? Hva er det vi har fått ansvar for? Og lite ved tid om hvor, i hvor stor grad det er barnet som skal forme de og beseile deres livsskjebne. Og det er et alvor som er tiltagende ettersom tiden går. Nå har vi på en måte fram til nå kontemplert det første mysteriet i rosenkransen, det gledesfulle mysteriet med bebudelsen Maria hos Elisabeth, en annen ting som Maria må ha meditert mye over. Fødselen, Jesus som fremværes i tempelet, og Jesus som gjenfinnes i tempelet er som 12-åring. Og så kan vi tenke oss, hvis vi tar lysets mysterium, alle de aspektene som skjer der, med dåpen, som var det neste som kom her. Dette er fra en døpefont i Skåne, Dalby kirke, som jeg var så heldig å se for noen par år siden. Jesus i vannet, og engelen står klar der på høyre siden med klede for å dekke han til. Så det er, liksom, det er godt organisert, denne dåpen til Jesus. Og Johannes i sine kamelhårskapper som står og sørger for denne. Og duen som laler ned. Og stemmen fra himmelen som sier, dette er min sønn, den elskede, i ham har jeg min glede, som det står i Matteus 3,17. Hva må ikke Maria ha tenkt? Hva må ikke hun ha spurt seg om i denne fasen? Jesus som driver pengevekslerne ut av tempelet, hun må jo ha hørt om det. Hun må jo ha spurt seg om hva dette betyr. Hva slags sønn er det egentlig jeg har? Hva er det Gud har for plan i dette? Og vi kunne nevnt mange andre eksempler. Og så, når det harder seg til i Jesu liv, dette er Jesus i Getsemane. Jesus og svetter blod i Getsemane, et gammelt maleri på en slags statue utendørs, tysk.
Det var jo ikke slik at Jesus hadde bare ett Getsemane, selv om det er det vi leser i Bibelen. Jesus levde jo og forkynte jo bevisstheten om at han hadde en bitter kalk å tømme. Og når Jesus gikk opp i fjellet og ba alene, så kan det ha vært gode stunder, men det må også ha vært prøvelsens stunder, der han står overfor sitt eget offer som venter ham. Og skulle Maria være uvitende om det, om hvilken vekt som lå på ham, skulle hun være en mor som Maria, ville aldri la det kunne passere uten at hun hadde tatt del i noe av den angsten, i noe av den prøvelsen, før timen kom. Så nå kommer vi jo til et sted der Josefs gjerning på et sett og vis er over, slik vi kjenner den i den kristne overleveringen. Men hans navn forblir, hans nærvær forblir. Og han har preget frelsesverket med sin egen evige nærhet. Og så kommer da lidelsen steg for steg i Jesu liv. Profetien trer gradvis fram i Jesu liv og i Marias liv. Og utsagnet gjennom ditt hjerte skal det også gå et sverd. Det når sitt klimaks ved Jesu lidelse og død. Og jeg har lyst til å dvele litt ved det bildet her. Det er fra Angelico, San Marco. Det er jeg som har tatt det bildet. Og det er jeg veldig glad for at jeg fikk anledning til å se fra Angelico sine fresker. Og jeg vil gjerne anbefale dere å gå og dra dit og se det hvis dere har anledning i Firenze. Og dette maleriet her, det uttrykker da, det er hovedmotivet er Kristus som er bundet på øynene. Og man ser ganske godt i detaljene her også. Man ser hvordan du ser liksom øynene gjennom sløret som han er bundet med. Så det er et veldig detaljerikt freske som dekker hele veggen inne på en av cellene til brødrene som hadde dette som sin klosterskjelle. Fra 1400-tallet og helt fram til godt ut på 1800-tallet, kanskje 1900-tallet, inntil det klosteret opphørte å fungere som kloster og ble åpnet som museum. I 300 år så var det ingen som visste om disse freskene inne i klosteret, fordi det var innenfor klausuren alt sammen, og der var det ingen som, i den tiden så var det ingen som fikk anledning til å gå inn dit. Så det var en skjult skatt, kan vi si. Ikke ulikt den troen vi bærer i oss, som også er en skjult skatt, som åpenbarer seg av og til. Foran så ser vi til venstre Dominikus. Han ser ikke mot Kristus, han ser ned i skriftene for å studere og fordype seg i frelsesmysteriet. Hva slags sannhet er det som åpenbarer seg? Hva er det Gud formidler gjennom denne hendelsen, denne kosmiske hendelsen som finner sted ved Jesu lidelse og død. Og på den andre siden så sitter Maria. Hun er mye mer i kontakt med det som skjer bak. Hun har vendt seg bort, og hun holder ene hånden liksom opp. Den ene hånden til kinnet, som hun ikke kan bære lidelsen. Og den andre hånden opp mot Kristus, som et uttrykk for et aksept. Og fra Angelico uttrykker ansiktet hennes med den bunnløse smerten som hun må bære i denne timen. Det er en stor kunstner som kan levendegjøre noe så intenst som det. Dette er en del av Marias livsferd.
Dette en del av de kristnes trosvei. Livet spenner over hele registeret. Troen spenner over hele vårt levde liv. Det ingen dimensjon av vårt liv som faller utenfor i vår Guds relasjon. Og våre prøvelser, de kan nå slike punkt, også i vår tro. Slik som Gud også setter Maria på prøve gjennom det hun må gjennomleve. Lidelsens mysterie, det også en realitet som vi mediterer i vår kristne tro gjennom rosenkransen. Dette bildet, det uttrykker veldig tydelig den samhørigheten mellom Jesus og hans død, og Maria som møter sverdet i livet sitt. Og vi ser på posituren på Jesus og Maria, så har de det samme preget, den samme kroppsformen. Maria speiler Kristus visuelt og i hele hennes vesen. Og Marias ansikt, det som en dødsmaske. Hun som død. Så det en undergang på et vis. Det det døden en undergang. Og derfra så står frelsesverket fram i sin fulle åpenbarelse ved Jesu oppstandelse fra de døde. Det Rubens, den seirende Kristus, som tråkker døden under fot. Drepte døden med sin egen død, som det heter i en av meditasjonene i tidbønnsboka. Og fra oppstandelsen, så det den herlighetsfulle mysteriet i rosenkransen, Jesu oppstandelse, Jesu himmelferd, og siden den hellige ånds komme, og til slutt Jesu opptagelse i himmelen, som vi kaller det i Vestkirken, innsovningen, som det heter i øst, og Marias kroning i himmelen til slutt. Det det som fullender Marias liv. Og her et bilde av den kroningen, og jeg synes at det også dette bildet så utrolig gripende, fordi Maria i dette øyeblikk ser hele sitt liv retrospektivt. Hun, det åpenbart i åpenbaringens lys det hun har levd fram til da. Og jeg har tenkt mange ganger at ja, vi krones ikke, men vi gjennom våre liv så møter vi punktvis i små glimt og i små åpenbaringer, slike øyeblikk av forklart innsikt av hva vi har levd, av hva vi har opplevd, av de prøvelsene vi har gjennomgått, og hvor det har ført oss, og hvordan Kristus har holdt fast ved oss gjennom den veien vi går, gjennom den trosveien vi går, gjennom det konkrete livet vi lever, i alle sine aspekter av sorger, av tilkortkommenheter, av våre synder, av det uforutsette som vi ikke kunne verve oss mot. I alle aspekter så vil det likevel være slik at vi er kalt til å se Guds virke og Guds nærvær gjennom alle deler av vårt liv. Og slik tenker jeg at dette her er det vi ser her hos Maria. Og hvis vi sammenstiller dette bildet med bebudelsen, som begge fra Angelico, så ser vi hvor lik kroppsholdning, hvor likt blikk det mellom de to. Hvordan de har den samme overgitte, den samme fokuserte holdningen, og den samme ydmykheten, må vi kunne si. Og dette bildet, det sier også noe om den veien vi skal gå,
vi skal også krones. Vi skal også stå forklart framfor Kristus. Det er det som venter oss. Det er vårt kristne håp. Det er den vissheten vi lever med i vår tro. Det er det vi ber om. Det er derfor vi skrifter. Det er derfor vi tar våre liv på alvor. Det er derfor vi ønsker å forme livene våre etter Kristus. For vi har et mål for vår vei. Maria gikk en vei som hun levde i tro, i ydmyk tro, uten å vite så mye. Vi har en uendelig stor innsikt i hva vår tro består i. Maria levde den troen. Vi har også fått kunnskapen om den på en omfattende måte. Men all vår kunnskap, den kommer til kort hvis den ikke også leves. Den seirende Kristus som står framfor oss i all sin fylde, i all sin storhet. Det var Cassianus som skildret det. Han drøfter med seg selv i en av sine lærebøker. Hva er målet for alle mennesker? Hva er målet for kristne? Jo, det er paradis. Det er evigheten. Det er himmelriket. Men, sier Cassianus, vi er jo ikke der enda. Vi er jo ikke i himmelen nå. Så hva er det da? Hva slags mål? Hva er det høyeste mål som vi kan sette oss her vi er? Jo, sa Cassianus, det er det rene hjertet. Det kan vi strekke oss etter. Det er det som kan formes i det livsspannet vi har. Og alt starter med dette lille barnet, det som også skal åpenbare seg i oss. Og dette er et utsnitt av et litt større bilde. Dette her er også et utsnitt, men jeg måtte ta med dette her. Det er Jesus som bæres frem i tempelet og legges i armene til Simeon. Herre, nå lar du din tjene fare i fred herfra etter ditt ord, for mine øyne har sett din frelse, som du har berett for alle folkenes åsyn, et lys til åpenbaring for hedningene, en herlighet for ditt folk, ditt Israel. Det er dette Simeon ser i denne timen, i denne stunden, etter et langt liv, så møtes endelig blikket til den frelseren som han har ventet på. Nå er han her. Nå kan du la din kjede fare. Det blikket handler bare om dette ene, om å få se sin Herre. Han får endelig sett målet. Han får sett Kristus slik han er. Så vi er kalt til foreldreansvar. Vi er kalt til å bære vår tro. Og vi er kalt til å bære Kristus inn i denne verden. Det er ikke alltid en lett oppgave, men det er det som er livets mening. Det er det som gir vårt liv mening. Det er det som gir oss ankerfeste. Det som gir oss retning. Det som holder oss fast til det vesentlige. Så da kan vi jo avslutte med å be en enkel Hilla Maria. Hilla Maria, full av nåde, Herren er med deg. Velsignet er du blant kvinner, og velsignet er ditt livsfrukt, Jesus. Hellige Maria, Guds mor, be for oss syndere, nå i vår dødstime. Amen. Amen.